Som nordmann så jeg stolt for å kunne ønske deg velkommen til Kahoot, som kanskje det største edtech-eventyret til Norge noensinne. Kahoot har nå blitt et verdensomspennende firma med millioner, hvis ikke milliarder av brukere. I denne filmen skal vi gi deg en kjapp innføring på hvordan opprette en konto og bruke de enkleste funksjonene i Kahoot. Og la oss si det med en gang, først som sist. Kahoot har blitt et kommersielt produkt. For å være et verktøy som på en måte alle brukte, så har man nå sett muligheten til å begynne å tjene penger. Du kan bruke denne her fremdeles i gratisversjonen som lærer i grunnskolen, men det blir stadig flere begrensninger som vi kommer til å se på i denne filmen. Så på en måte så kommer jeg til å vise deg masse fin funksjonalitet, men masse av det får vi ikke bruke hvis vi ikke har kjøpt en betalt lisens. Og så det jo sånn at i dag så bør vi jo egentlig ha databehandleravtaler med de leverandørene av programvare som vi bruker. Og det jo også et argument for å kjøpe rettigheter til Kahoot, slik at vi sørger for at ikke personopplysninger kommer på avveie. Men i hvert fall slik jeg tolker personvernforordningen, så ikke et eget navn, for eksempel Magnus Nord, det ikke persondata. Og i hvert fall ikke Magnus. Da gir vi i gang. Da går jeg inn og her inne og later som nå jeg skal opprette en konto for første gang. Da går jeg opp i høyre hjørne og så trykker jeg på Sign Up. Da kommer jeg inn til en side der jeg skal fortelle om jeg profesjonell, bare en privatperson, en elev eller en lærer. Elevene dine må ikke ha egen konto for å spille Kahoot, men hvis du skal bruke det over langere tid, og hvis skolen din har en databehandleravtale, så kan det nok være på det lure at elevene også oppretter en egen bruker. Men de må altså ikke gjøre det. Nå går jeg inn, og jeg sier at jeg lærer. Det neste Kahoot lurer på, det hvilken type lærer du. For hvis du jobber i bedrift, skoleadministrasjon eller høyere utdanning, så får du veldig mye mindre funksjonalitet gratis enn hva du får hvis du en lærer på en skole. Og jeg skolelærer og velger i dag skole. Her skal jeg da opprette en konto, og jeg vil alltid anbefale deg, enten du lærer eller elev, student, å logge på med eksisterende kontor fra Google, Microsoft eller Apple når du oppretter en konto på tjenester som for eksempel Kahoot. Nå hadde jeg en konto fra før, så jeg valgte å gå inn i dette velkomstvinduet som forandrer seg stadig vekk, og det ser kanskje litt annerledes ut hos meg enn det ser ut hos deg. Men her har vi på en måte dashboardet med oversikt over informasjon om kontoen vår, om nyheter og hvilke quizzer jeg har spilt tidligere og så videre. Men vi skal opprette nå vår aller, aller første Kahoot-quiz. Så jeg går opp i høyre hjørne og skal trykke på opprett. Men før jeg gjør det, så sier den her at alle disse tingene som har merket med stjerne, det ting som jeg må betale ekstra for å ta i bruk, og det nå ganske mye her inne. Jeg kjører for øyeblikket med en helt gratis versjon, så du vet det. Jeg trykker nå på opprett. Her inne så møter det deg nå en del maler som du kan ta i bruk i forhold til å opprette Kahooten igjen. Jeg minner om at det har jeg aldri gjort selv, men jeg har hørt at det kan nesten være like forvirrende som det positivt. Så i denne videoen i hvert fall velger jeg blanke ark med farvestifter til og trykker på opprett. Da kommer jeg inn i brukergrensesnittet som jeg oppretter spørsmålsark eller lysbilder i Kahoot. Det jeg pleier å gjøre, det at jeg aller først går opp på toppen til venstre og går inn på innstillinger. Her skal du skrive inn sammendrag av det du skal presentere i Kahooten din. Jeg har gitt min titel teknologistøtte og læring. Jeg har skrevet inn en kort beskrivelse. Jeg lagrer den automatisk i mine Kahooter. Her det noe som heter egendefinert profilering, det vil si at skolen din kan ha logo på og så videre. Det forutsetter kjøpsversjon. Og her kan jeg legge til en YouTube-video som brukerne mine ser på mens de venter på at Kahooten skal starte.
Vi kan spille lobbymusikk i stedet for den YouTube-videoen, og her på lobbymusikk så kan du velge forskjellige typer musikk som ligger inne. Du kan velge om den skal være privat eller offentlig i Kahooten din. Jeg pleier alltid å velge offentlig, for da kan elevene øve seg på Kahooten på forhånd. Hvis det på en måte skal være mer preget av en prøve, at ingen skal få tilgang og ingen skal kunne søke seg fram til den før du kjører den første gangen, da kan det hende at jeg velger privat. Her, jeg deler som regel alltid det jeg lager, og så går jeg på språk. Her kan jeg velge et annet språk enn norsk bokmål, hvis det skulle være forhåndstjenlig. Og så kan jeg også legge til et bilde. Jeg trykker på legg til bilde, og her er det en tjeneste som heter Get Images, og den har veldig mange bilder som du kan søke deg fram til. For eksempel IKT søker jeg meg etter her. Skal vi se hva han kommer opp med da. Da finner han masse digitale bilder. Men det som er problemet her, det er at denne tjenesten også krever da at du har betalingsversjonen. Du kan maksimalt få sette inn ett bilde i gratisversjonen. Men det du kan gjøre, det er å gå helt på bånd og trykke på last opp bilde. Og da går du inn dine egne bilder på enheten din. Jeg sitter på en PC, så jeg går inn på bilder. Og så finner jeg for eksempel bildet av IKT og læringsseksjonen på Høgskolen i Østfold, og så setter jeg inn det, og det bildet var for stort, så jeg finner meg et bilde som er mindre, og det handler om hvilken oppløsning jeg bruker. Begrensningene på bildet er maksimalt 5 megabyte, og ikke mer enn 3000 ganger 3000 i oppløsning, man må vist ha mindre enn det. Da trykker jeg et bilde som er mindre enn det, og så setter jeg inn det, og da blir det bildet, det som står som forbindes med quizzen når vi starter den opp og når han ligger i kontrollpanelet ditt. Da sier jeg meg ferdig med sammendraget mitt og trykker på knappen ferdig. Da skal jeg lage mitt første spørsmål. Og man bygger seg inn spørsmålsark for spørsmålsark om gangen. Og så kan man hele tiden legge til spørsmål eller faktisk nå også lysbilder. Den bare viser jeg fram, for alle disse funksjonalitetene som ligger her, de er i betalingsversjoner. Det eneste jeg kan gjøre er den klassiske versjonen. Så i og med at jeg ikke har betalingsversjonen, så får jeg ikke vist deg disse, men her er det mye spennende muligheter som ligner veldig for eksempel Mentimeter, som jeg er godt kjent med fra før. Så jeg går i stedet på her og velger legg til spørsmål, for her har vi muligheten til å legge til nye spørsmålsark. Men jeg må også velge sant eller ikke sant, eller et spørsmål som er på en måte multiple choice. Så jeg trykker meg mellom de forskjellige lysbildene, ser at den blir uthevet litt med sånn blå bakgrunn. Og da går jeg opp på toppen først, og så skriver jeg inn spørsmålet mitt. Da har jeg skrevet inn spørsmålet, hva er det beste digitale notatprogrammet? Det er litt subjektivt, altså jeg har skrevet inn 4 forskjellige alternativer her nede, og så går jeg og så haker jeg av for det som er riktig. Når jeg vanligvis stiller spørsmål, så har jeg ofte flere riktige svaralternativer som mine elever eller studenter kan svare. Og det har du også nå fått inn i Kahoot, men selvfølgelig så er det en betalingsversjon, så hvis vi titter her borte, så ser du flere valg at studentene skal svare flere av de som er riktige, og de får flere poeng hvis de velger flere. Men det er dessverre bare tilgjengelig i betalingsversjonen. Så har du poeng, eller dobling av poeng, eller ingen poeng, hvis du vil ta vekk konkurransemomentet helt. Så har du mulighet til å velge hvor mange sekunder man skal få på seg å svare på spørsmålet. Og alle disse innstillingene, de gjør du per spørsmål. Så hvis et spørsmål er vanskeligere enn noe andre, så kan man gi mer tenketid på det. Hvis du skal stille relativt like spørsmål flere ganger, så har du en mulighet her nede å trykke på dupliser. Når jeg gjør det, så trykker jeg på den, og da får jeg en kopi av spørsmålet liggende rett etterpå. Og da kunne jeg for eksempel gjøre om hva er det beste tegneprogrammet, og så gjøre om eventuelt svaret her nede på bånd. Så det er dupliseringsfunksjonen. Fortløpende underveis, når du trykker på neste lysbilde, så lagres det du har skrevet i lysbildene. Det jeg ofte gjør er at jeg går inn på forhåndsvisning, også underveis i prosessen, og så ser jeg hvordan dette her vil bli senest ut.
så bryter jeg den eventuelt med å trykke på Escape. Så kan det hende at du vil ha et bilde knyttet til selve spørsmålet. Stiller et spørsmål om et bilde for eksempel. Og da kan du gå inn her, og så kan du trykke på plussen. Og igjen så kan du bruke denne bildedatabasen, som koster penger. Du må ha abonnement. Du kan gå inn på Giffer og søke deg fram til Giffer, også det kostnadsmessig. Og du kan ha klistremerker som man søker seg fram i. Du kan ha videoer. Du kan gå ut på YouTube, kopiere en delingslenke på YouTube og levere den inn her. Og så kan du velge, når du limer inn en lenke, kan du velge når etter hvor mange sekunder i videoen du skal starte. Du har også muligheten til å få lest opp tekst. Så når du har en tekst, så kan du trykke på dette ikonet for å få lest opp teksten. Dette er en demonstrasjon på en tekst. Og det kan jo være bra for de som ikke har så gode leseferdigheter. Og så trykker jeg på legg til. Og så er dette lagt til, i stedet for bildet, så legger jeg da til denne lyden som leser opp teksten for eleven, hvis nødvendig. Så skal jeg også vise deg at når man går inn her, så har man mulighet til å laste opp egne bilder også her. Og da trykker jeg på last opp bildet, og så må jeg bla meg fram til et bilde jeg har på min datamaskin, og så trykker jeg på åpne. Og da lastes dette bildet inn, og vi kan stille spørsmål knyttet til hvilken frukt er dette for eksempel. Forresten, når jeg titter nærmere etter, så ser jeg jo at Giffer faktisk er gratis og klistremerker, så de kan du bruke søkefunksjonen på å søke deg fram med. Jeg tror også jeg velger å vise hvordan du legger til en video. Her går jeg også, jeg går til YouTube, og så går jeg på, nå skal jeg gå ut på YouTube selv, og så trykker jeg på den knappen som heter del her nede. Og så velger jeg, og så trykker jeg på kopier, og så går jeg tilbake til Kahoot, og så limer jeg inn denne, og så trykker jeg legg til. Og da kan jeg velge at jeg skal starte etter så og så mange sekunder, og avslutte etter så og så mange sekunder. Så når som helst i denne sekvensen kan jeg velge å spille av en del av videoen, og så starter spørsmålet. Nå velger jeg å trykke på legg til her, og da starter altså videoen opp med en gang vi kommer til dette spørsmålet. Når jeg er fornøyd med quizen min, så går jeg opp i høyre hjørne og trykker på lagre. Når jeg kommer inn, så får jeg en kontroll på at alle spørsmålene er riktig. Og da kan jeg gå inn og trykke, her får jeg et beskjed om at jeg ikke har svart at det er et riktig svar i spørsmål 4. Så da trykker jeg på fix, da går jeg tilbake til spørsmål 4, og så svarer jeg det riktig, og så prøver jeg meg på lager igjen. Han på en måte kvalitetssikrer nå at det er mulig å kjøre denne quizzen uten feil. Og her kommer selgeren fra Kahoot frem igjen, for jeg har jo brukt en funksjon som koster penger, så enten må jeg oppgradere, eller så må jeg kaste den. Så jeg må nå slette dette spørsmålet, hvis ikke så må jeg betale. Yippie! Og da har jeg endelig fått til å lagre min Kahoot. Og som student hos meg så er det denne lenken her, del med andre og kopiere denne lenken. Det er det du skal gjøre når du skal levere denne oppgaven til meg. For å titte på de andre så kan vi spille noe med en gang, eller så kan vi teste den ut og teste den selv på skjermen og se hvordan den skal spilles. Jeg prøver meg nå på spillen nå med en gang, og så velger jeg undervis vil si at jeg som lærer styrer hastigheten, tildel, da kan studentene studere i sin egen hastighet. Jeg velger nå undervis, og på vanlig måte så genereres det nå en kode. Jeg velger å spille i klassisk modus. Her finnes det muligheter å spille sammen, som er spennende, men da er vi i betalingsversjonen igjen. Og så får jeg mange muligheter med hvordan jeg vil stille inn og sortere svar og så videre. Jeg går rett og trykker på klassisk. Det genereres nå en unik pin for dette studiet, som jeg velger å formidle til mine brukere. Og i og med at jeg deler skjerm med en del kollegaer nå, så kommer de inn og gjør seg klar. Og når studentene har kommet inn, så er det som vanlig
og trykke på start. Hvis det irriterer meg veldig over musikken, så kan jeg justere lydhøyden, eller jeg kan velge hvilken type musikk som skal spilles i lobbyen. Jeg tror jeg velger å ta den helt vekk, og så trykker jeg på start. Og der er vi i gang med den første quizen.